Halleien igjen, ja. I dag flott her. I dag har jeg tenkt oss å fortelle en historie om Katarina Kølle og et bilde som hun har laget. Og det er årsaken til at vi står her innerst i Store-Lungeren. Hun laget nemlig et kjempefint prospekt som viser byen her utenifra og innover til byen. Mange av dere har sikkert hørt om malerinnen Katarina Kølle. Hun var jo da embetsmannsdatter inne fra Ulvik i Hardanger. Jeg tror det var Holmene, der gården hun kom fra het. Og der bodde hun mesteparten av livet sitt med de to søstrene sine. Og denne gården var på en måte basen hennes. Og ut herfra så reiste hun egentlig ganske mange spennende turer i sitt liv. Vi vet at hun gikk til fots på lange reiser i store deler av Europa. Og med seg hadde hun et minimum av bagasje, penger, malersaker og en pistol. Så hun var godt rustet til hva hun kunne være med på. Vi vet at hun har vært med på 14 reiser, eller hun hadde 14 lengre reiser, og den lengste gikk faktisk så langt som til Nord-Italia. Men det som var fantastisk var at hun med seg hjem i bagasjen hadde da et rikt utvalg med tegninger, skisser og mindre akvareller som har hatt en stor kulturbetydning, historisk betydning senere. Ved Universitetsbiblioteket har vi jo reisedagbøkene til Katarina Kølle. I seg selv så er jo det en helt fantastisk skatt for de som er interessert i kulturhistorie, hvordan verden var på tidlig 1800-tallet for en kvinne. Og selvfølgelig, det kan være verdt en film i seg selv som vi kanskje skal lage. Men det som jeg har lyst til å snakke om i dag, det er jo da først og fremst dette bildet. Dette er jo en av mine favorittbilder. Det viser jo Bergen fra Lungårdssiden, og vi ser jo da bebyggelsen på den andre siden av Store Lungårdsvannet. Det vakre Bergensprospektet som vi ser her tilhører, det er egentlig Universitetsmuseet. Men det er en del av en større digital utstilling som Universitetsbiblioteket og Universitetsmuseet laget for en del år siden om Katarina Kølle. Siden dette er en av mine absolutt favorittbilder, så har jeg tatt med den friheten å fortelle litt om dette her likevel. Vi ser Lungegårdsvannet, vi ser bebyggelsen rundt Vågen, vi ser at hustakene går i rødt, men det er noen i svart som gir på en måte en litt sånn fin kontrast. Bildet viser egentlig byen sånn som den så ut tidlig på 1800-tallet. Sannsynligvis 1820- eller 1830-årene vil jeg anta at dette bildet er ifra. Vi ser jo da byens mest kjente bygninger rager jo opp selvfølgelig. Du har Domkirken som ligger her. Du har Korskirken her. I bakgrunnen her så ser vi Mariakirken. Vi ser Rosenkrantz-tårnet her. Alle kjente bygg i bybildet. Over her så har vi da Nykirken, og det er jo litt spennende. Nykirken har jo da ikke tak, taket er flatt. Og ved siden av så ligger det et bygg opp på klosteret. Jeg må bare anta at det kan være korps til garde, så fungerte jo da både som en slags form for branntårn, men også var et sted så vekterne møttes. Og trekker vi litt over til venstresiden, så ser vi at her ligger Fredriksberg til venstre i bildet. Hvis vi begynner å se litt mer på detaljer i bildet, ved sjøen så ligger selve Lungegården med brygger helt ut i Store Lungegårdsvannet. Det er et spennende motiv, og dette motivet har jeg også sett igjen hos Selmer i et fotografi. Lungegården hørte jo opprinnelig til Nonneseter kloster, og det ble da overført til kanskje det som er den største kjeltringen i Bergens historie, Vincent Lunge i 1528. Og det er etter han vi har da fått navnet Lungegården. Andre er også spennende folk som har bodd. Nå snakker vi litt vekk, men la meg nå bare gjøre det. For oss biblioteksfolk så vet vi jo blant annet at Albert Henrik Meyer bodde her på slutten av 1700-tallet. Han hadde da byens største boksamling,
Jeg tror han hadde 2195 bind, og han åpnet opp for de som var interessert i litteratur. Så dette kan vi jo da si at det er en stor forløper til Bergen Offentlige Bibliotek. Og så ligger det jo nesten i det området som Bergen Offentlige Bibliotek kom til senere. Så det er litt sånn artig liten anekdote, egentlig. Her ser vi jo da Manufakturhuset. Jeg har jo snakket litt om Manufakturhuset før, men nå er jeg liksom litt i farten her. Jeg kan si noe om det også. Det ble jo opprinnelig bygget i 1646, brant i 1702. Det stod vel ferdig av arkitekt Ernst i 1743, og ble ombygget i 1768, så vidt jeg husker, av byarkitekten Reichborn. Det er egentlig mye trist knyttet til dette bygget. Det var tvangsarbeidsanstalt og tukthus og straffeanstalt for kvinner. Og det var et straffeanstalt også når dette bildet er laget. Vi hadde en fengselsrolle helt opp til nye fengselet kom. En artig liten detalj som dere ser her. Ser dere alt dette her? Dette er jo selvfølgelig, dette er mastene på skipene som ligger inne på vågen vi ser over byen her. Det er selv en sånn artig liten detalj. Vi skal gjøre sånn at vi får hele inntrykket med oss. Vi ser jo selvfølgelig Långgårdsvannet her. Og hvis vi blåser det litt opp igjen, så ser vi at Lille Långgården, nå lever det litt sitt eget liv her. Lille Långgården, det ligger jo da litt innover her. Det henger jo sammen. Det gjorde det vel helt opp til 1928-29 eller noe omkring der omkring. Og andre detaljer her som jeg synes er spennende. Vi ser at Nygårdsalleen er på plass i bildet. Her nede ville Nygårdsporten vært hvis det hadde vært med i bildet. Nygårdsalleen går da hele veien over og ned til Store Långgården på andre siden. Og jeg lurer på, altså oppe her da, så dette var liksom stedet hvor Fiffen, de fine, hadde sine små lysthus. Og det fineste av de, det var jo Fossvinkel sitt lysthus. Her var det jo masse fester på slutten av 1700-tallet, og her var det blant annet egne saluttkanoner utenfor og så videre. Så fortsetter vi ned på siden her. Så ligger jo her, vi ser her ligger jo små båter her. Kanskje det er flyttmenn som driver og frakter folk på kryss og tvers av sjøen. Men det er litt symbolikk i det når vi ser det her borte, for dette er jo før det er kommet noe bro. Og at du da har plassert en som sitter og ror der, det er jo egentlig, det er jo en ganske god ting da, egentlig. Ja, det var litt egentlig om innholdet i bildet. Jeg håper dere synes det er like spennende som meg, men jeg må si noe mer om Katarina Kølle også. Katarina Kølle var jo en dyktig prospektmalerske, eller malerinne heter det vel gjerne. Og det finnes mer enn 200 akvareller på universitetet som hun har laget. Dette med å male og tegne, det var en del av borgerskapets kvinners utdannelse. Det uvanlige var ikke at hun kunne tegne og male, men det var disse reisene hennes. Og så vi har skjønt på de reisene, hun har alltid hatt med seg male- og tegneutstyr. Den tradisjonelle tegne- og maleundervisningen i gamle dager skulle ikke skape kunstnere, det var ikke det som var poenget. Men det var jo da denne tegnegleden og mestringen av teknikken som kanskje var det viktigste. Og den gleden det ga å kunne gjengi ting man var opptatt av. Hvis vi sammenligner med i dag, så må det være det at vi reiser rundt og fotograferer. Men tenker vi oss litt som, så er jo dette på en måte litt tøffere, kulere, finere. I dag reiser vi rundt og så knipser vi jo bilder. Men kanskje hvis vi setter oss ned og tenker oss om, hvis vi hadde tegnet motivene, kanskje vi da hadde husket dette her mye bedre. Vi må jo bruke øynene på en annen måte. Vi må jo prøve å fange motivet. Kanskje det vil gi et klarere og mer inngripende inntrykk enn det vi har i dag når vi bare knipser. Her må du være i motivet, du må hvile i motivet. Så i seg selv, kanskje det opplevelsene, det å reise rundt i fremmede byer, og opplevelsen og stemningen ville vært en helt annen hvis man
hadde med seg tegnesaker og tegnet, I stedet for å gå berserk med kamera. Bare en sånn liten filosofisk tanke her, jeg synes jeg hadde lov til å ta. Uansett, Katarina Kølles Bergensprospekt vakkert. Hun har flere andre vakre, og jeg håper at jeg skal få lov å komme igjen og fortelle om flere av disse I andre filmer vi kommer til å gjøre.